Nå står det ferdig. Det er totalt 60 000 kvadratmeter med akuttsykehus. Når man setter opp et sykehus, så har vi ansvaret for at sykehuset kommer i drift. Så vi bygger det ikke, vi etablerer det. Vi må sørge for at alt virker fra det vi vanligvis gjør i et byggeprosjekt. Men her må vi også installere MTU-utstyr, vi må få operasjonssaler til å virke. Vi må sørge for at sykehuset er et sykehus når vi sier vi er ferdig. Vi har brukt mange lokale, 30-40 stykker i utgangspunktet. Det er viktig å sørge for at det finnes folk som kan håndtere sykehuset når vi er ferdig. Det er jo moderne og fresht, og det er lett å navigere i. Vi har levert innenfor budsjett og tid og kvalitet.